klar? Jeg er klar. Jeg har aldri vært så klar. Ja, nå skal du sove sammen med Barbara. Jeg er nervøs. Sove med en prestasjonsangst. Du skal ikke ha prestasjonsangst. Jeg er ikke sikker du skal prestere noe som helst, Egil. Nei, jeg trenger ikke være nervøs. Nei. Det aller viktigste, ja. Det er ikke flaut om det ikke blir noe av. Nei. Om det blir avlyst. Nei. Og det er ikke noe å skamme seg for at du aldri har gjort det før. Nei, det har jeg jo. Det har du ikke, Egil. Nei. Nei. Det glemte jeg. Men jeg er klar. Lykke til. Nå går du. Kom igjen. Ja, vi filmer. Kom igjen. Ja, da var det oss to igjen. Da var det bra. Ta det rolig, Egil. Ja, nå tar vi ett skritt om gangen. Ja. Hvis det blir noen skritt å ta i det hele tatt, da. Konsentrasjon. Ja. Ja. Legg deg rolig ned ved siden av henne nå. Sånn. Kan jeg ta på henne nå? Men du kan ikke, du kan snakke litt med henne først. Ja. Konversere, vær intim. Litt nærmere. Hender på din. Ja, litt nærmere, kom igjen. Er du trøtt? Ja. Nei, ikke særlig. For du må bare sove hvis du heller vil det. Ja, litt mer pågående, Egil. Ja. Ja. Du da? Nei, jeg har i hvert fall ikke lyst til å sove. Mm. Hva har du lyst til da? Kom igjen, Egil. Nei, ja. Hva har du lyst til, Egil? Hva da? Ja, det er vanskelig, Egil, men du må prøve å tenke timing. Timing og... Humor og skjarme. Ja, humor og skjarme. Smidighet. Ja, ja. Men... Skal jeg si noe fint? Ja, men du må komme i gang før hun sovner, og så... Du er vakker i dag, og du. Bra, Egil. Det er du også. Takk. Ja, det kan vi jo. Jeg er glad jeg bare får ligge ved siden av deg i senga her, ja. Det er nok for meg. Nei. Nesten nok for meg. Nå er du på gang, Egil. Nå er det like før. Gå litt tettere. Intim. Du vet jo at det vakreste som kan skje mellom to mennesker... Mm. Litt fysisk nå, Egil. En hånd over. Det er... Kom igjen. Hva er det for noe? Det er gratis. Nei. Er det det? Og... Kom igjen. Nå må jeg på do. Egil. Ja, nå var du like ved, og så må du fly på do. Jo, men vet du hva? Jeg ble nervøs, for det er sånn høytidlig. Ja, men det er høytidlig? Det er jo du som gjør det høytidlig, Egil. Ja, vi... Men vet du hva? Du har sett på film, når de er i senga der. Ja. Så tøyser de, og så er det putekrig, og så er de inni det. Ja, men så vær inni. Du må lage stemningen. Her må du lage selv, Egil. Det er hva du gjør det til selv. Nå vet jeg hva jeg kan gjøre. Ja, men du må komme i gang. Nei, så dette er lek og moro. Ja, se da. Ja. Nei, Egil. Dette er ikke romantisk. Jo, det var det. Ja. Putekrig. Romantikk. Putekrig. Romantikk. Au! Egil. Ja? Nå begynner du å få litt dårlig tid. Ja. Men kan jeg prøve å ta på henne kanskje nå? Ja, nå må du komme til poenget. Ja. Nå kan du... Sånn, ja. Bra, Egil. Begynn der. Bare bra. Litt forsiktig. Kom igjen, Egil. Jeg er nesten med. Kom igjen. Egil? Ja? Ja. Du vil klemme litt på ryggen? Ja, det var det jeg tenkte på. Nå har du sjansen, Egil. Nei. Hva er det? Klubb inne. Egil. Ja. Ja. Nå har det vært nok tøys. Ja. Nå legger du deg bare forsiktig. Helt inntil henne. Må jeg ta lyset? Ja. Sånn, ja. Sånn. Sånn. Nå legger du deg helt inntil henne, og så begynner du med et kyss. Kyss. Ja, men jeg kan ikke kysse for hun ligger med ryggen mot meg. Ja, men nakken er fint, Egil. Kysse den? Ja, det er en erogen zone. Begynn der. Ah. Begynn nå, Egil. Ok. Ja. Bare kysse den? Ja. Sånn. Kom igjen. Ja. Nei, her skjedde det ikke mye, da. Nei. Hun sover, Egil. Ja. Ja. Nei, Egil, det er for sent. Ja, men prøve litt for det. Nei, Egil, det er for sent. Det blir snusket det. Du kan ikke holde på sånn. Ja, men jeg er ikke snusket det, da. Egil, hvis hun sover, så er toget gått. Ja. Ja, ok. Da er det ikke mer å gjøre. Verdt å vente på. Det var det. Toget er godt. Ja. Men du sa jo det at... Du sa jo det at selv om du ble avlyst, så får du godkjent. Ja da, Egil. Herlig. God natt.